Der er vi i gang. Hallais og hjertelig velkommen til del 3 av utgravingen. Jeg skal finne min lille blubbe-blubba for å se hva som er the next thing. Og jeg undres så forsiktig på her om det kanskje kunne være denne het. Jeg ser at den ikke går lenger ned hit. Så da kan vi den bare få lov til å bli sånn inntil videre. Og hva er vår neste klatt, da, mon tru? Kan det være denne svære greia her? Ja, det tror jeg så på. Hæ? For det første, jeg er ikke nede i en deep dark. Så keep the sounds together with you. Si meg, er den buggen fremdeles i game, eller? Du vet, jeg synes jeg hørte en kurende sånn der... sensor, you know it. Oh, yay! Nei, det er en drøm. Aha, ja, for de gjør jo også litt sånn... Men de kurer ikke. Altså, når det gjelder de sensorene og de greiene der, så underser jeg på, har de brukt lyder fra en katt? For at det er liksom så lik når en katt maler og sånn. Jeg bare undres, ok? I just wonder tishing of quiche. Ok, da tror jeg dette her ble de normale. Ja, som dere forstår, så bruker jeg time på mitt aller nyeste spill, fordi det er såpass spennende at jeg virkelig har det litt vanskelig for å gi opp for dagen. Og når jeg gir opp, da er jeg totalt sliten i huet, og i fingrene er det liksom helt utskitt. Men det er veldig masse underholdning, på sett og vis glad for at det ikke er et sånt kort spill. Jeg har vel spilt mer enn 13 timer i den nå, og det ser ut til å være så mye mer, så det er veldig mye underholdning for penger, vil jeg si. Oi! Jeg fikk en trim-tram! Razer! Yay! Hooray! Altså, selv om jeg allerede har trim, så er det alltid veldig ok å finne nye trims når du først er i et sånt sted som dette her. Liksom, skulle jeg bare etterlate enda et sted som dette her uten å bli gravd ut? Nei, for det har jeg gjort en gang, og det var du her. Klart at jeg vil ha så mye trim som mulig. Har du sett hvor dyrt det er å lage det? I dag er det ikke så hytrende kaldt, så jeg håper at dagen min blir litt bedre i dag. I går så var det så innekaldt at jeg fikk likevel ikke gjort noen ting av de tingene som jeg egentlig skulle ha gjort. Så forhåpentligvis så blir det gjort i dag. Ære være vinteren, sa vi. Og jeg som hater vinter. Ok, så den store bulba var ikke så svær, eller? And that's on, my gentlemen and ladies. Det er en cave-lyd koppen har lært gjennom årene. For det var en gang da jeg og mine venner på PS3. Ja, det var PS3, eller? Ja, det tror jeg. Da hadde vi andre venner, jeg og Madonna 91. Hver gang vi gikk forbi en viss plass i vår strip-mine, så kunne man høre sånne Ocean Moment-lyder, du vet, sånne Guardians. Og vi trodde at det var et sånt sted, men vi fant aldri et sånt sted. Så det undres på i ettertid, for det skal vi snakke om. At det liksom er nedgravd en plass, at det er litt feilspånet, at de kanskje har noe vann rundt, så jeg lurer på, kan det ha vært en sånn? Men vi fant det aldri da. Åja! Åh! Noen ganger så er det ikke bare å ha torches i nærheten av disse tingene her, altså. Thank you! Det tar 1000 dager å få downloadet en backup. Og det gjøres fremdeles på PC-en, for at selv om PS5 er nytt, så løper jeg rett inn en error, men den prøver i hvert fall å downloade en backup. Så der har vi den, ja. Da fant vi, I don't know. Ja, vi fant en klatt med clay. Altså, det er altså dette her med en klatt, når du finner noe i en suspicious greie. Altså, ok, la oss si at vi fant sånn clayblock. Hvorfor kan du ikke få ca. 32 stykker av de da? Liksom om du skulle dealet i en sånn lushkei. Den var ikke så sjeldne da. Altså når det gjelder sånne ting. Liksom, hvorfor skal det bare komme en dot? En grei? Det er det jeg er så imot. Ja, for eksempel candles. Hvis de også hadde vært sånn 16 stykker eller noe sånt nå.
Det er bare, hva skal jeg si, bare en, hva enn det ordet var for noe, så har jeg glemt det. Bare forslag, det var ordet, thank you. Det var bare et forslag. Min kjære venn inne på denne verden kan meddele at hans base er livs, ekstremt livsfarlig å gå inn i nå, for at han driver hvis det graver uten greier, og det høres ut som en dine med lave et eneste kjør, så der går man på eget risk. Så det betyr at jeg tør ikke å låne farmen hans når jeg kommer hjem. Men jeg tror det tar nok så lang, lang tid før jeg kommer hjem. Jeg er glad for at han finner det gøy å spille her igjen nå. At han liksom, ja, jeg skjønner veldig godt det der. Det er vanskelig å vite hvem man skal prioritere når man er aktiv her nå. I tillegg til min verden så er jo det en, to, tre verdener, eller er det fire verdener. Så skjønner jeg veldig godt det, altså må jeg bare få lov til å si. Så at jeg prioriterer dette stedet nå, det er veldig fin, fin. Og jeg tenker som så at det er en person som, hvis han mister noe, at ting uheldigvis blir ødelagt, så er han sånn at han klarer å fikse alt det selv. Og det er egentlig veldig deilig, for da kan man jo bare holde på med sitt. Det er ikke så mange spillere som beklageligvis er akkurat sånn. Så når de mister noen ting, så er det ikke sikkert de gidder å skaffe seg nytt utstyr, men det gjør jo vi. Vi liksom lar ikke det bli et nedlag for oss. Så det er jo fint. Veldig fint. Det er sånn det burde være. Grunnen til at jeg ikke tar denne her nå, er at den slutter her. Så jeg er veldig sikker på at det ikke er noe mer. Og jeg undres på i dag, for selv om det er veldig gøy med Ratchet, skal jeg streame dette her? Eventuelt en sånn morgengreie på Twitch? For det er lenge siden jeg har vært på Twitch nå, og det kan godt hende. Fordi hvis jeg sitter fast på denne måten her alt for lang tid, så kommer jeg liksom ikke videre. Så det jeg undres på da er rett og slett å kjøre på med stream med dette i dag. Så tar vi en liten pause fra alt det andre, selv om det er aldri så spennende. Så er det liksom til tider slitsomt. Det finnes ting i Ratchet jeg ikke får til, og jeg vet ikke hvordan jeg skal søke etter det når spillet mitt er på norsk. Det er så dumt å bare snakke om det her, for dette er jo en helt annen type video. Ja, sant det! Du kan faktisk finne sånne workblocks i disse strukturene her. Men så har de gjort sånn at de hakker fire på campfires, hvis du finner det. Men hvis du finner det, så er det ikke så dumt å ikke ta med et par sånne hjemme, altså bare så det er sånn. Så nå må jeg bare få lov til å si at nå er det litt dårlig med suspicious stue her. Så kan det være sånn at dette er den dårligste strukturen jeg har funnet på lenge, når det gjelder sånn. Jeg har ikke funnet noen CD-plater heller, altså jeg har ikke kommet så langt sikkert. Se her da. Her var en klatt. Fant vi noen som helst ting? Jeg kan ikke huske at vi fant noen ting i denne blubben her. Nei, akkurat. Ok, jeg tror vi faktisk sørger det så, at jeg kommer tilbake i form av en stream. Så da ses vi, folkens. Hjertelig tusen takk for at du så på denne videoen. Og gjerne like, subscribe, slå på notifications og kommentere hvis du føler for det. Så synes vi igjen veldig snart på Twitch denne gangen. Ha det bra, folkens. Ha det. Take care og ha en bra oppkommende dag. Jeg har dårlig døgnrytme fremdeles, så jeg er våken på morgentimene. Ja, så bye bye. Ha det. Ja.